Hallo alle sammen, og velkommen til min kanal. I dag så skal jeg vise frem kamera jeg bruker. Dere har sikkert sett noen video, og jeg har dessverre ikke stativ, så derfor er det litt sånn småshaking på videoene mine. Dette er en Blackmagic Ursa Mini 4K, det vil si at det er altså en filmer i 4K. Linsen jeg har på her er en Samyang 35mm linse, så det er en ganske god linse. Denne linsen er jo full manuell, så du må jo fokusere selv, og så må du stille irisen. Den går jo fra 22 til 1,4. Her har du den innebygde mikrofonen som er i kamera. Og så har du da en topplate, som jeg kaller den, som du kan sette på for et håndtak, eller ekstra ting da, eller viewfinder for den skyld, som finnes til kamera. Bak her så har du lite lokk, og her sitter jo to XLR-kamera på mikrofoner. Det er ganske kjekt, og det er ganske deilig å ha den plassert bak. Selve kamera har en vekt på ca. 2,3 kilo uten linse og batteri. Så med batteri så tror jeg den, og linse, så jeg tror den er på rundt 3 kilo. På siden her så har du håndtakgrippe. Egentlig veldig simpel. Du har record-knappen her, og så har du auto-zoom, og så auto-iris da hvis du kjører linse som kjører autofunksjoner, som zoom og iriskontroll. Bak her så har du noe som heter en V-lock mount for å feste på batteriet, som er en V-mount, sånn er her. Batteriet og denne platen følger ikke med kamera. Det er kun kamerakroppen og håndtaket som følger med. Så hvis vi da setter den på batteriet. Sånn. Her inne så har du to innganger til C-passkort, som vi kan gå og hente. Beklager at det er litt shaky, men vi filmer mobiltelefonen. Her har vi da, vi har to sånne 128 GB CFS-kort. Det er en 2,0-kort, så vi kan egentlig bare putte den inn i kamera. De kortene følger også ikke med i kamera. Som jeg kanskje nevnte ja, litt lenger bak. På siden her så har du jo lydkontrollen. Så kan du justere opp lyden. Du har da iris, fokus, peaking, program, og så har du meny. Record, så har du da fram og tilbake, play og power-knappen. De samme funksjonene har man også på forsiden av monitoren, om det blir baksiden, når du åpner opp den, men baksiden eller forsiden, du kan kalle det en klavbil. Her så gjør du lyset når du recorder, ikke recorder. Recorder som blir rød, som den ofte videokamera gjør, og recorder ikke, så er det ikke noe lys da. Inne i kamera så er det jo et svær vifte, så det er egentlig gjennom hele kroppen. Altså viften sitter i midten, men den lager litt lyd, denne viften, men ikke så mye lyd at du hører den i mikrofonen da. Så sånn ser også undersiden ut. Her har du også mulighet til å sette den på en si et tripod hvis du ønsker det. Eller så kan du ha skulderigg eller skulderplate, eller hva du ønsker. Dette er jo en 7-tommers skjerm, full HD. Så det er ganske kjekt. Det er altså touchscreen i ja, touchscreen. Så hvis vi da får bare fokusert bare et eller annet sted,
Skal vi se, vi kan ta på den der, der vi, sånn at jeg sikkert kjenner igjen fra en video jeg har. Her har du selve det du ser. Du har jo FPS, du har hva shuttle angle du bruker, og hvor lenge du har filmet, og hvor mye ISO, og hvitbalanse, og hvor mye batteri, og så har du en histogram, sånn det her. Oppe så ser du litt mye informasjon på kortene, hvor mye tid du har igjen. Nå følger vi her, så har vi 34 minutter per kort, og trykker man på menyen her, så går det på menyen. Så sånn ser menyen ut. Du har da nederst, da har du, du kan velge om du vil vise deg histogram, audiometer og LCD display. Audiometeren er jo her nede. Den der barn der. Vi kan begynne med formatering. Her kan du formatere kortet, noe vi skal gjøre nå. Og da formaterer vi kortet. Her kan du bestemme hvilken format. Vi kjører jo den XFAT. Og så må vi la den jobbe litt. Ettersom at den formaterer... Oi, da trykker vi på feil knapp. Så tar vi og formaterer kort nummer 2. Og når den er klar, så kan vi se på metadata. Her kan du for eksempel skrive eventuelt når du filmer, hva ting er og sånne ting. Og det gjør det litt lettere for deg under redigering og for å finne informasjon og hvis du har masse klipp og masse opptak. Ja. Du har settings. Her har du da kamerasettingen. Du kan velge navnet på kamera, liksom standarding. Data, tid, med ISO. Vi kan kjøre ISO der, så kan vi sette den ned til 3002. Og så har du shuttle angle, og så har du da, som jeg sa, white balanse. Neste er mikrofon. Nå kan vi kjøre på kamera, ettersom vi ikke har koblet inn noe XLR. Så på kamerainnstillinger så har du for eksempel mikrofonlevel. Du har den der internal mic pad, eller 15 minus sånn på nå da, men... Ja, 15 minus dB pad. Og så har du low cut filter, input level for XLR. Og så har du, om du bruker channel 1 som channel 2, nei, channel 2 som channel 1. Og så har du da input 2, og så har du phantom tone og høyt speaker volum. Neste så har vi da noe man oftest bruker hele tiden, eller gå inn på, det er settings. Her velger du hvilken format det skal være. Nå kjører vi ProRes HQ i oppløsning på 1920x1080, så er det full sensor her. Her kan du velge om du kan kroppe sensoren. Det gjør du hvis du har lyst på 120 fps. Her har du FPS, her har du 60, den går helt ned til 23,98. Og så kan du velge her om du vil ha framesensoren din på 60 eller 5. Har du lyst til å kjøre slow motion, så kropper du sensoren. Og så kan du kjøre 120 FPS hvis du ønsker det. Lenger ned så har vi jo om man vil kjøre dual mode, eller dual card mode, og så har man timelapse. Her har du de forskjellige formatene. Du har ProRes HQ. Du har ProRes 422, ProRes, ProRes LT og ProRes Proxy. Og så har du RAW. I RAW skal du filme i 4000 ganger 2160. I RAW 3,1 så har du akkurat det samme. Så har du HQ, da kan du ha 3840 ganger 2060. Eller 1080. Det siste man har på denne menyen her, det er altså display.
Her kan du velge måte hvordan displayen vil være. Nå har jeg satt displayen sånn at den viser farger, mens hvis du går opp til record her, så har jeg satt at den er film. Det vil si, hvis jeg nå går inn her, så ser du at den står på video. Så ser du at det er farger i hvert fall der. Skal vi sjekke om vi ser det. Og hvis vi nå går inn her og skrur på den til video, så skal den bli litt mer matt. Litt gråere. Kan være du ikke ser forskjellen, men man ser hva for forskjellen i redigering da. Men det jeg har gjort er at jeg kjører matt i filen når jeg filmer, mens display her skal vise med farger da. Og så har du så klart lysnivå på monitoren. Monitoren ser jeg på displayen. Du har zebra. Du har zebra level. SD mode. Frame guide. Sorry guide. Og så har du LCD overlay. LCD meter. Main SCD overlay. Og så har du da main SCD meter, front SCD overlay, front SCD meters, og så batteridisplay om du ønsker å ha volten i stedet på streker som jeg har. Det er egentlig det om mitt kamera. Grunnen til jeg egentlig kjøpte dette kameraet her er litt fordi jeg jobber med film og reklame. Jeg har fått noe kontor og studio. Og så skal vi ha noen par møter med noe som heter Monster TV og NettBG. Og så er det noen andre jeg skal møte med, så det blir spennende. Jeg kommer til å så klart investere meg i mer batterier, minnekort, og så klart stativ, som er veldig viktig for å få et veldig, veldig stabilt bilde. Noe som er litt vanskelig nå uten stativ, for du holder en hånd, og da blir det fort litt shaking bilde. Og så er det grunnen at dette her er lillebroren til en som heter Ursa, som er en del mye større og veier fort 7 kilo, og dette er en ganske fint kamera å bare ta med ut for å kunne filme for kunder da, for eksempel hvis de ønsker å ha noe lett å drasse med på da, så det er gøy. Så tommel opp, og gjerne kommenter hvis det er noe du lurer om kamera, om spørsmål, uansett hva det er, så er det bare å kommentere, så snakkes vi inn i video. Ha det bra.